Ok, dere. Vi trenger en bra måte å fortelle kundene om våre gode tilbud. Det noen som har noen forslag? Kanskje vi kan lage små filmer der de ansatte snakker om butikken og viser fram produktene? Ja, som en reklamekampanje. Ja. Reklamekampanje, ja. Mm. Hvordan fungerer det egentlig? Se for deg en butikkeier, litt sånn som deg selv. Ja. Og de ansatte i butikken som snakker om hvor gode tilbud de har. For eksempel at denne pizzaen er fantastisk valuta for pengene. Eller at disse grillpølsene både er gode og billige. Jeg tror ikke det vil fungere igjen. Kanskje det funker hvis de bruker en skikkelig kjekkass i filmene? Det er lite reklamefilm-klisjé. Ok, ok. Ingen reklamefilm. Punktum finale.